å evaluere alt som er med i prosessen med like stor verdi. Jeg prøver å la danserne også ha mye å si i prosessen, sånn at det er ikke bare jeg som tar avgjørelser, men at jeg prøver å la avgjørelsene bli noe som er tatt av gruppa sammen. Det kan også være at i selve forestillingssituasjonen at vi evaluerer forskjellige elementene på et horisontalt plan, sånn at vi tillegger alt som er til stede i rommet like stor vekt, kan man si. Veldig sånn typisk på bevegelseskvalitet og det å jobbe med bevegelser, så har jeg ofte en tendens til å jobbe med veldig funksjonelt. Så det vil si at veldig mye av det jeg gjør er tilrettelagt en slags funksjon, sånn at du utfører en bevegelse i form av at du utfører en slags funksjon som gjerne kan være en veldig, fra en helt praktisk, funksjonell arbeidsoppgave til noe som kan være mer abstrakt tilrettelagt.